Ja, vi, jeg har beveget meg ut i publikum, for jeg skulle tenkte jeg skulle høre med publikum hvordan, hva de gleder seg mest til i kveld. Og du, hva gleder du meg mest til? Jeg gleder deg mest til at Jon Almos kommer, og eller gleder meg egentlig mest til en ny musikkvideo, for jeg liker så godt når guttene synger. Ja, men det er bare